Kaffeater presenteres av Coffeeberry. Kaffeater. Velkommen til en ny episode av Kaffeater. Jeg greier jo med. I dag så vil jeg i hvert fall ta opp et tema som har vært stort i mitt hode, kan du si. Som jeg har tenkt egentlig på nesten hele livet. Og det er Kaffeater. Jeg greier med å finne ut hva du skal bli. Dritvanskelig. Dritvanskelig. Jeg kan jo bare skyte inn og si at jeg vet fortsatt ikke hva jeg skal bli. Jeg er 25 år og har en jobb. Ja. Jeg vet ikke om dette er det jeg skal gjøre resten av livet. Det er ikke snøring. Altså, sånn som samfunnet i dag, så er det så sykt mye som skjer, og det skjer så veldig, veldig fort. Og du kan på en måte ende opp med å plutselig gjøre en ting før du gjør noe annet om et halvt år som du egentlig aldri hadde tenkt at du skulle gjøre. Jeg tror det som er vanskelig er jo på en måte å, altså når du holder på å velge utdanning da, jeg synes i hvert fall at det var sykt vanskelig, og liksom gjennom hele videregående så var det liksom sånn, men hva i all verden skal jeg satse på? Jeg var liksom innom optiker, jeg var innom økonom, jeg var innom jurist, jeg var innom ingeniør, ikke at jeg kan ha noe der å gjøre, men det liksom, for det føles så endelig det valget da, sant? Akkurat som at det ikke finnes muligheter for å endre litt på det i ettertid. Det som på en måte er hovedproblemstillingen også til folk i dag er, skal jeg gå for det jeg drømmer om? Eller skal jeg gå for det som er mer realistisk? Eller finnes det en mellomting? Eller det som er sikkert da? For det er jo ofte veldig stor sprik mellom de to tingene. Bare se på sykepleiestudiet på universitetet. Bare bam, sa det. Ekstremt mange søkere. Det har jo sikkert mye å si på grunn av oljeindustrien, mest sannsynlig. Og det at de heller vil gå til en næring som de føler er trygg. Så må du velge da. Trygg næring, noe du har lyst til å jobbe med, noe som er litt av begge deler, men som du ikke helt vet hva er, eller noe helt sånn ut av det blå. Altså, det er jo ekstremt mange valg der. Det er jo det som er så sykt vanskelig, fordi at man kan ha så mange forskjellige interesser også, ikke sant? Vi har tatt en prat med folk på Øda for å se, går du til drømmen dine, eller går du den trygge veien? Hva er det du studerer for noe? Økonomi. Jeg vet ikke hva jeg skal studere egentlig heller, så jeg bare går noe egentlig sånn generelt. Eiendomsmegling. Har du alltid visst at du skal bli eiendomsmegler? Nei. Jeg vet ikke hva interessene mine er, men nei, jeg vet ikke. Men er det vanskelig? Ja, alt for mange valg. Det er jo noe du skal Ingen jobbe med resten av livet. Ingen anelse hva jeg skal velge, rett og slett. Du må jo finne ut hva du er god til, først og fremst, og hva du ønsker å gjøre. Men det er jo akkurat det, bare hva du har lyst til å gjøre de neste 30 årene, liksom. Det hadde vært lege, men det er langt om. Det ble for langt å gå, egentlig, fant ikke ut i voksen alder. Å kunne reise rundt i verden uten å bekymre seg for hva noe senere i livet, bare nyte det. Da kunne det kanskje vært å blitt forfatter. Jeg går for drømmen. At jeg ikke er der, skjønner jeg. Akkurat nå, før var det litt mer drømmen, men nå er det litt mer realistisk og drømmen, skjønner jeg. Hva er greia med at man skal bestemme seg for hva man skal gjøre allerede når man bare er 19-20? Jeg synes jo den er veldig, veldig fin da. Altså, hva fader er egentlig greia med at du skal finne ut hva du liksom vil være resten av livet, eller jobbe med resten av livet når du bare er 18 eller 19 år? Jeg følte meg så voksen som 18-åring. Ingen var jo like mye voksen som det jeg var. Som noen ville sagt borte i Amerika. Det er ikke stress, tenker jeg. Det er så mange som stresser sånn og bobler opp i hovedet og liksom bare kaos. Men det går fint, det holder seg. Jeg føler ikke noen fasit her. Men nå skal det nærme seg både studiefrist for hva du skal søke på når du kommer til skole. Kanskje du sitter i en jobb som du egentlig ikke trives i, eller kanskje du egentlig ikke trives i det du har studert i det hele tatt. Du vil begynne på en ny bachelor allerede nettopp har fått ingen bachelor. Altså, det er så mange tilfeller der ute, og jeg hører det konstant, liksom. Det er så vanskelig, den der ene... Men heldigvis så har du det liksom sosial aksept for deg, da. At du kan ta og... Vet du hva? Nå skal jeg begynne å studere. Ikke sant? Det er sånn, det vil jeg gjøre nå, om det er 35, eller om det er 25, eller om det er 20, eller hva det er. Og du er helt topp å lære, uansett. Det kan være tungt på en måte å ta det steg og si at, vet du hva, jeg skal gjøre noe helt annet. Men når du først gjør det, så tror jeg du ikke kommer til å angre på det. Så lenge det er innenfor lovens grenser, da. Det er ikke vi kriminelle, liksom. Men det finnes alltid en studieveileder du kan snakke med. Det finnes tester du kan ta på nettet for å få en pekepinn. Det er jo lurt å tenke fra øverste hylle. Jeg skal være helt ærlig med meg selv. Jeg har lyst til å bli popstjerner. Altså, men det er lov! Det er lov å tenke sånn. Du har popstjerner i Stavanger. Og så kan du heller liksom tenke mer realistisk når du ser hvor du ligger an i forhold til det du har valgt. Vi heier på drømmer. Vi heier på at du skal kunne bli det du vil bli, og finne ut det du vil bli. Men husk at veien er målet. Veien er målet.
Det er jo det. Ja, det er det. Ok. Hva fader?